halvelve. Jeg vakna klokka 10, det var sykt digg. Jeg fikk den der sjokoladen igjen i adventskalenderen. Og den var faktisk dritgod. Jeg sa ikke jeg hadde smakt den før, men den er fylt med bare digg, digg, digg sjokolade. Så denne skal jeg spise til kaffen min, som driver og gjør seg ferdig nå. Det er andre søndag i advent i dag, og jeg har enda ikke kjøpt meg lys. Hvordan går det an? Jeg har vært så mange ganger på butikken, og jeg har vært på City Nord. Idiot. Trøtt. Jeg spiste ost og kjeks hos mamma det i går. Og jeg kjenner det både i magen, og jeg blir så hoven i ansiktet når jeg spiser mye salt og sånn her. Og jeg spiste pasta til middag før jeg dro dit, så... Men, det går bra. I dag har jeg fri og ingen planer. Jeg tror hun Maja, tantebarnet mitt, har håndballkamp. Så med mindre det er nå, klokka 11, så skal jeg... Jeg tror jeg skal fære å se, men jeg får ikke svar om når kampen er der. Jeg har fått svar. 1 klokka 11. Den skjer ikke. Og 1 klokka 1, da kommer jeg å se på den klokka 1. Gøy! Jeg får så sykt nostalgi å være i Tvellandshallen og se på håndball. Fordi det gjorde jeg også, når jeg var 12 år. Nå ser jeg The Christmas Chronicles. Drikk kaffe i Silje-koppen. Det er fremdeles min favorittkopp. Du sa en halv kopp. Så en halv. Og lys. Og så skal jeg redigere i videoen, så er vi ferdig med det. Dette er den perfekte måten å starte fridagen på. The Christmas Chronicles, som ligger på Netflix, var skikkelig bra. Jeg gråt. Jeg har bare blitt en person som gråter til alt. Jeg vet ikke om det er en periode. Er det fordi det er jul? Har du noe å gjøre? Eller har jeg bare blitt sånn? Det, kanskje det er kroppen min eller hjernen min som er sånn, ja, du blir snart 27. Sånn at når man er 27, så gjør man sånn. Så skal jeg stelle meg, kle på meg og gå bort til hallen og se på håndball. Woohoo! Sorry for at jeg filmer noen andre sitt hus, og jeg ser at de står i vinduet, er kult. Men det der huset som du ser der bak er så fint. Det er mitt drømmehus. De står og ser på en baby i vogn. Kult, men se nå. Oh, yeah. Det er så koselig, det er så masse unge ute og leker. Jeg er så stolt bare. Kult. Det er akkurat sånn søndags formiddag i snø skal være. Så nå går jeg denne hjem, så jeg gikk hver eneste dag. Da jeg gikk på Tvellandskolen, ikke hver eneste dag, men i hvert fall på ungdomsskolen, da gikk jeg denne veien. Og der er Tvellandskolen, som om ikke så veldig lenge kommer til å bli replaced by a new one. Og jeg vet faktisk ikke hva som skal skje med denne, men se så stygg den er. Så jeg skjønner godt. Se så stygg farge. Men det er jo selvfølgelig noe nostalgisk over gamle skoler. Men it gets to go. Så jeg nådde det. Jeg trodde jeg skulle komme sånn akkurat klokka 1 når kampen begynner. Men klokka er 9 på, 8 på. Så jeg tror jeg skal kjøpe meg noe mat der. De har garantert kake. Men om de har noe annet, det vet jeg ikke. Men... noe blir det i hvert fall, for jeg er sulten. Herregud, her har jeg blitt mye tid. Så koselig. Se Silje. Og alle andre på skolen med som ser disse videoene. Sikkert ikke så mange, men Silje. Så der skal jeg inn. Og der er kantina. Svømmehallen. Jeg ser hvor mange jeg er. Det har gått veldig mange, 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 mange. Det
Det har gått mange timer etter jeg filmet noe sist. Det kjennes seriøst ut at jeg driver og får en visdomstann. For det er ondt. Jeg har tatt faktisk en Paracet, fordi jeg hadde så sykt ondt i hele gommene og baki her, og da fikk jeg ondt i hodet, og jeg har sånn her feber, rosa i kinnene, men det er mye, mye bedre nå. Så jeg vet ikke hva det er som skjer med kroppen min. Jeg var som mamma og de på lørdagen. Lørdagen? Ja. Det her bor Caroline. Det her har jeg laget i... Ja, jeg har hentet mange flere julepynting som jeg laget på skolen da og yngre. Og det skiltet og... Nå er det det. Jeg har skjuttet det ut. Dette lagde jeg Caroline 4B 2001. Det er akkurat samme stilen, og du ser at jeg er like gammel på det der borte og her. Så, det er koselig. Jeg skal sette opp juletreet. Jeg skulle egentlig gjøre det med en gang jeg kom hjem, men det var så sykt slapp og trøtt og alt det jeg nettopp sa. Så jeg har bare chillet hardt og tenkt, jeg tar juletreet, og nå er det tid. Men, jeg har så lyst på sjokolade. Så det skal jeg først gjøre, og kle på meg, gå ned på SO og kjøpe sjokolade. I'm not treat myself. I'm just here for the food. Jeg tror de som jobber på søndager på SO her, begynner å bli ganske vant til meg at jeg kommer støgg. Nå har jeg litt sminke på meg, så ser ikke for støgg ut som jeg bruker å gjøre. Men jeg tror de er ganske vant til at jeg kommer dit på søndager og kjøper et eller annet dritt. Men sånn er det når vi ikke har skjønt å åpne butikker på tvellene. Da må jeg så trø til. Jeg hører veldig, veldig mye på Christmas and Chill av Ariana Grande. Jeg er bare obsesst med henne i det hele tatt, hele henne. Så jeg fant ut mens jeg var på SO sånn, jeg er egentlig sulten, for jeg har lyst på alt. Så jeg brukte drit lang tid på å finne ut hva jeg ville ha, men kjøpte ikke så mye. Så middagen i dag er to fiskekaker. Jeg blir egentlig sykt matt av de her to, så kanskje litt ketchup. Steik! Jeg har chips. Men jeg skal selvfølgelig ha ketchup og grillkrydder. Because I'm a lady. Jeg kjøpte sånn her melkeruller på siden med daimsmak. Jeg har allerede spist cirka halve. Så vi legger den langt unna. Og så er det Reese's. Reese's, mener jeg. Peanut butter cup. Det er veldig godt hvis du er glad i peanutsmør. Det er seriøst peanutsmør i sjokolade. Og så Pepsi Max ginger. Den er veldig god. But my baby's in town and we're gonna do some winter things. Hey, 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 oh, I wanna pretend we're at the North Pole, turning the heat into an ice cold holiday made just for me and my baby. Ooh, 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 my baby's in town and we're gonna do some winter things. Hey, hey. Så imens jeg ventet på maten, så tenkte jeg at jeg kunne begynne å sette opp der treet. Let's see how this goes. Jeg har aldri gjort dette alene før. Jeg har bare gjort det hjemme hos mamma. To be honest, I don't have a girl in my life, but I'd be lying if I ain't crushed one or twice. There's some good looking girls, but none are my type. It's alright, cause no fights. Yay! Treet er ferdig, og det tar så sykt lang tid å drive og ta ut alle de her, men nå var jo det her et helt nytt tre, så det er nok derfor. Det var litt sånn sparse, å si, her øverst. Men det er som regel der jeg henger mest pynt, så tror ikke jeg har pynt nok til å fylle det sånn skikkelig, at det blir skikkelig, skikkelig, skikkelig fint sånn som jeg vil ha det. Men vi kan jobbe med det vi har. Jeg ser Jamie Genevieve, den make-up-looken. Den er ganske lik den jeg gjorde, men
Jeg tror nok jeg hadde klart det litt bedre og litt fortere hvis jeg hadde fulgt denne. Time to timelapse some more, og vi skal sette på lysene og pynten. Be honest, I don't wanna argue with someone I love. Getting mad at everything that I touch. I don't wanna fall in love, then feel it's too much. Falling in love when you're falling for trust. To be honest, I don't wanna play games. Bicker back and forth about what's cool and what's not. Så lysene litt lengre enn tre, men det tror jeg ikke gjør noe. Og hvis det gjør noe, så kan jeg surre litt. Det en sånn med en sånn ring øverst, og så bare. Så vi kan se når jeg slår på hvordan det ser ut. Argue about some shit like two dates in a day is worse than the fact nothing will ever change. Honestly, everything would be alright if honesty could be the first thing we write. And if we could change and never tell lies, everything would be alright. Den lå på bordet, altså. Og den her adventskalenderen som er fra Kåre, som jeg har fått på jobb. Der de står i en eske, alle pakkene, men hvis du tar de ut, så ser du at det hengerta. Så jeg lurer litt på om jeg skal henge resten opp på treet. Hvilket litt koselig, så kan jeg ta av der hver dag. Just want someone, someone to live, something to give, offer a gift, maybe a lift or some other weird shit. Looking for moods as I'm feeling the blues. I don't wanna find you, but I actually do. Everything was so weird, shit in my head. Everything was so clear, now I'm living dead. Walking around with no touch, live in my life without love. Singing my songs without trust. Living the days with. Mareritt. Innhold det her. Det her ansiktsmaska til Camilla Peel. Det den unicorn, men det vises ikke så godt her. Det dårlig lys der, ja. Så nå ser jeg ferdig The Family Stone. Det en julefilm, selv om det ikke høres sånn ut. Jeg liker den, men den litt sånn rar. Mens jeg fargelegg. Det kjempelenge hvis jeg fargelagt. Men jeg bare fikk lyst. Jeg liker å gjøre noe mens jeg sitter og ser på serier nå. Og veldig ofte så blir det å se på telefon, og det har jeg ikke lyst til. Så det har vært deilig. Så jeg skal se ferdig når nå. Jeg tror det ja, 12 minutter igjen av filmen. Og så skal jeg legge meg. Jeg blir så glad å se på det her. Det så rart at et tre som ikke tre engang kan gjøre at det blir så koselig. Takk for at dere så denne videoen. Det har vært en veldig lat søndag, men veldig koselig nå for slutten med juletreet. Jeg har ingen overleppe med denne maska. Så vi ses i morgen. Ha det!